Altså alpakkene fått kommet opp til emuene. Det er så mye gras. Hva er dette for noe? Hæ? Å ja. Skal du jage deg? Johanne lar ikke seg jage. Dere må være venner. Ja, det går fint. Hva er det var for noe dette der? Noen tullinger. Går bra. Skulle du passe på huset ditt? Huset her når du da, men marka det. Det går an å dele, skjønner du. Johanne er sjef. Hun passer på flokken. Linus Martinus er egentlig sjef. Han er bakerste rekke. Hva du blir? Greier dere dette? Ja. Smakker litt bedre. Ja.